Takk, ordstyrer. Kjære landsmøte. En sånn her handlingsplan dreier seg ikke bare om praktiske løsninger på dagens problemer. Bak hvert eneste punkt så dreier det seg om menneskesyn. Og det dreier seg om en vidt forskjellig menneskesyn som ligger til grunn for Fremskrittspartiets politikk kontra de andre partier. Og jeg skal illustrere det. Og når vi en gang skal snakke om fremtiden, så synes jeg det er naturlig å ta for meg en ungdomsorganisasjon, nemlig Arbeiderpartiets ungdomsorganisasjon. På deres siste landsmøte, så var en av deres hovedbudskap fra landsmøtet til Arbeiderpartiets ungdomsorganisasjon at vi skulle ha en mer liberal kriminalpolitikk. En mer snill kriminalpolitikk, som de kalte det. Og jeg skal ikke gå alt for mye inn på det, for jeg kommer til selve poenget, men jeg vil gjerne stille ett spørsmål sånn midtveis under denne seansen, og det er det for mye for langt? Og er det en som er helt på jorda og som ikke har skjønt noe, altså? Men er det for mye for langt å be om at voldsmenn og psykopater og kjeltringer som er dømt i fengselsstraff holder seg inne i det der fengselet de er dømt til å være i? Jeg bare spør. Men det som er det virkelig alvorlige med den kriminalpolitikken, den liberale kriminalpolitikken som vi har sett så mye av i Norge de siste årene, det er at det egentlig dreier seg om en uansvarliggjøring av mennesker. En umyndiggjøring av mennesker. Man har lagt seg opp til en tendens hvor man sier at det er nærmest alle andres skyld enn kjeltringen for at han ble kjeltring. Man drar frem en liste uendelig lang på hvem som egentlig er skyld i det her. Om det er samfunnet, eller om det er skolen, eller om det er oppveksten, eller om det er alkoholen, eller om det er kona, eller om det er de dårlige karakterene. Og noen påstår jo også at en sånn eventyrfigur med navn Rambo skal også ha gjort mange folk kriminelle. Det farlige her, og det er det som er den store menneskesyn, det er at man fratar folk for ansvar. Og det neste som vi vel enda ser, det er at når hun her, han er gamle dama som blir slått ned på gata, og rana, og rappa av veska, ja, så vil vi vel få høre det nå også i fremtiden, at ja, egentlig så var det ikke han der kjeltringens skyld at det skjedde, fordi at hun gikk nå og svingte veldig utfordrende med veska. Det her punktet kriminalpolitikken illustrerer, det er at vi har to forskjellige måter å se på mennesker. Og vi i Fremskrittspartiet mener at mennesker skal være ansvarlig for sine handlinger. Handlinger må medføre konsekvenser, og du kan ikke melde deg ut av det. For hvis vi først begynner å godta at det er alle andres skyld hvis du gjør noe, så er den naturlige konsekvensen av det, det er jo også at du må umyndiggjøre mennesker. Og at du må la politikere ta over en adskillig større del av samfunnsområdet i dag. Jeg skal ta frem ett punkt til. Ett punkt til for å illustrere, bare, ja, som et eksempel på forskjellen i et menneskesyn som går på noe annet. Og jeg skal også nå ta for meg Arbeiderpartiets ungdomsorganisasjon, og da skolepolitikk. En ting er at denne ungdomsorganisasjonen deres går inn for å ha eksamenskarakterene bort. Det skal man ikke ha, for vi kan ikke ha noe vi skal teste elevene med. Det liker de ikke. Og her er hovedpoenget på menneskesynet. Det dreier seg om forskjell, og det dreier seg om likhetsideologi. Dagens skole, hvor det heter seg at vi skal lære like mye, like lite, på akkurat den like samme måten. Det skal ikke gjøre forskjell på elever, og det skal ikke gjøres forskjell på lærere. Og i AUF så tok den nyvalgte lederen, Turid Birkeland, i et avisintervju til ordet for at man også skulle avskaffe hjemmelekser i dagens skole. For, ja, det satt det her.
Fordi at det også medfører ulikhet, for det er noen som jobber mer, og så noen som jobber mindre, og så noen som har foreldre. Jeg synes jeg ser for meg AUF-skolen i fremtiden. Når lille Per blir tatt i fusk, og læreren sier nei, nei, lille Per, nå skal vi ha slutt på det her juksa at du titter i boka før du kommer på skolen. De her to tingene som jeg nå tok opp, skolepolitikk og kriminalpolitikk, det er eksempler. Det er eksempler som viser at politikk og en handlingsplan dreier seg om noe mer. Det dreier seg om menneskesyn. Og Fremskrittspartiet og Arbeiderpartiet, et frihetlig liberalistisk parti kontra sosialister, har et helt annet menneskesyn. Det går på det at vi for det første sier at mennesker må være ansvarlig for sine handlinger. For det andre så sier vi at mennesker er forskjellige. Og det går på skolepolitikk. De er forskjellige, og la oss respektere det. La oss ta hensyn til det. Og det ligger ikke noe negativt i det synspunktet. Så får vi se hva som skjer i fremtiden. Hvem som vinner frem, og hva som blir avgjørende. Det er ikke så vanskelig å... Jo, det er kanskje litt vanskelig å spå om hva som vil skje i fremtiden, om det er FPU eller AUF som kommer til å innta regjeringskontoret her. Men jeg har et bittelite håp til slutt, alle sammen. Og da har jeg vært såpass dristig at jeg har prøvd meg med et lite omskrivning av et dikt som André Bjerke egentlig opprinnelig skrev, og så har jeg juksa litt på det, og det er veldig kort, så bare la meg få lov å ta det. Det kan kanskje være en liten beskrivelse om hva som skjer en gang i fremtiden, når vi befinner oss langt, langt frem i tiden, lenge etter at vi er sluttet å eksistere, og det da er det en liten gutt som stiller et spørsmål. Det er et spørsmål Petter har, bryd hodet med, han går til far, og spør, vet du hvem Harlem Brundtland var? Far Johan tenker, gjør seg frid, så kommer svaret frem til sist. Politiker, hun levde visst på Carl I. Hagens tid.